Takk til deg, Martin. Da gjør vi det som før. Du blir med oss videre inn i en liten samtale sammen med Sunniva og Mikael. Og vi skal få opp Menti her, som har flere spørsmål på gang. Beklager det at sist den var oppe, så kom det inn en masse svar, så jeg. Men det ble ikke synlig på skjermen. Men det skal visst være løst nå, ifølge backstage her. Og spørsmålet på der er på Mentin, egentlig til dere der ute. Hvilke behov har dere? Hvordan kan Rehub og Resirkel og Lyprovent være nyttig for det som aktør inn i byggenæringen? Og mens vi venter på innspill der, så er det kommet noen i Q&A-en som vi kan ta opp på. Her jobber vi litt parallelt. Det er et spørsmål her som jeg har jo så vidt lurt på litt selv om. Det her med Rehub og Lyprovent og Resirkel, er dere konkurrenter, eller er det sånn at dere samarbeider, og kan dere brukes i ett og samme prosjekt alle sammen, eller, og kan dere utfylle hverandre? Du var litt inne på det, Martin. Det her med at vi lever ut i en sovjetstat, vi er glad i pluralisme, og det er behov for mange aktører her, som helt sikkert sammen kan foredle og konkurrere. Men har dere noen kommentarer på det? Hva er forskjellene egentlig, og hvordan er dere samhandlet hvis dere gjør det? Utfordrer det kanskje først da, Sunniva, siden du var først ute da? Ja, det er nok noen overlapping her, og så er det noe på en måte som er litt mer, jeg ser på Resirkel som litt mer den analoge versjonen av kanskje Lyprovent og Rehub. Og så er det litt forskjellig approach til løsningen også. Men jeg også har også en oppfatning at konkurranse er absolutt veldig sunt. Vi ønsker ikke å leve i en verden der vi får ting på selvfatt. Det skal kjempes for, og vi skal komme med den beste løsningen. Og det kan jo være plass til to. Det kan hende vi spesialiserer oss innenfor ulike områder. Altså jeg synes det bare er positivt, og det svaret er delvis ja, det er nok noen overlappinger der. Ja. Til det da, Martin, er det plass til flere av dere i samme prosjektet, eller hvordan er det sånn at dere deler prosjektet dere mellom? Kan dere utfylle hverandre i et prosjekt da? Jeg mener absolutt det. Utfordringen er kanskje at man trekker sin litt sånn utydelig rekkefølge. Da. At man kanskje i utgangspunktet har behov for en rådgiver tidlig, og heller å trekke inn verktøy litt senere i prosessen. Det blir litt vanskelig for oss typisk å skulle komme inn og rådgi og prøve å redde ut byggematerialer en uke før riveoppstart. Med argumentet at jo, men vi har jo kart. Lagt disse materialene inn i en database. Det her må jo dere kunne løse. Så jeg tenker at å få på plass liksom rekkefølgen i prosessen her, og informere byggherrene om det, det vil jeg tro er viktig. Og så er vi vel egentlig både konkurrenter, men i dialog om å samarbeide alle tre. Så jeg tror, og vi skal heller ikke glemme at det eksisterer også andre portaler og andre systemer og andre verktøy som også konkurrerer med oss tre. Så det er ikke kun oss det er snakk om. Det er mange forskjellige tiltak og initiativer her. Har du noen kommentarer, Mikael, til det her? Ja, jeg vil si at Lyprovent er et teknologiselskap, så hvis vår altså vi fokus på det, så det er det vi bygger det er å hjelpe organisasjoner å bygge opp sin circular infrastruktur internt. Og det jeg mener at de, for eksempel, de kan, med Lyprovent så kan for eksempel bruke, kan vår kunde for eksempel engasjere Ramble og Recircle til å gjøre den kartleggingen. Vi bare bygger det verktøy slik at kartleggingen kan gjøre det, så den data registreres på en format. Vår største konkurrent egentlig er Microsoft Word og Excel og pen og papir, fordi at vi ønsker å endre måten informasjonen registreres og gjøre den data til verdifull data som bidrar i prosessene senere. Og det er kanskje litt overlapp med Rehub på den måten. Men igjen, ja, jeg ser absolutt muligheter for
det er litt konkurrens, og det er litt, og så er det overlapp for samarbeid også. Så ja, det er litt alle har litt forskjellig vinkling. Så en markedsplass er veldig viktig, men man har en apparat bak det markedsplasset for at organisasjonen kan redusere sin avfall, redusere sin forbruk. Og vi prøver å støtte på det da, med teknologi i fokus. Bra. Jeg strømmer inn med innspill til dere her. Det går fort forbi skjermen, så det er litt vanskelig å få med seg alle, men dette her skal vi samle opp etterpå og gi dere innspill fra kanskje opp til 700 gode rådgivere. Men det er et par spørsmål som har kommet opp her også om, altså folk er mye skryt, ser det i Q&A. Men hvordan, altså de sier, blir påpekt her at det kanskje er knyttet til ja, mer urbane områder, det her Oslo-området. Er det sant, eller er det sånn at ja, vi har ikke noe råd til dem som også bor utenfor storbyene? Er det her verktøy og databaser og lagerplasser og så videre som er også tilgjengelig for dem? Kanskje vi starter med det igjen, Sunniva? Ja, altså, det er jo litt sånn lokasjon og de kundeforholdene og prosjektene som vi har hatt nær tilknytning her, som har gjort det bare nærliggende å starte i Oslo egentlig. Men det er jo ingenting i veien for å gjøre akkurat det samme utenfor Oslo. Det som er at kanskje investeringene i sånne tidlige faser kan være ganske tunge i forhold til leieprisene kanskje for ute utenfor Oslo. Da. At det kan være på en måte andre budsjetter de opererer med. Men etter hvert så er det ingenting i veien for at det, liksom det kan brukes utenfor Oslo også. Jeg vil jo si at det har jo et stort potensial hvis du er en avsidesliggende kommune og slipper å transportere ting lang vei, at du har oversikt over hva som er i nærheten av deg i kommunen. Så det kan jo absolutt være en stor fordel for de avsidesliggende delene av Norge. Det er kanskje behov for to deler her. En digital del som egentlig kan være nasjonal og forhåpentligvis internasjonal også. Også en fysisk del som selvfølgelig må være mer lokal. Da kan jeg ta opp noen strømmere på med svaret, men jeg skal også be Guro ta opp neste spørsmål i Menti, som handler litt om det. Dra det ned til kommunenivå egentlig. Hvilke roller synes du kommunene kan ta inn i det bildet her? Samarbeider dere med kommunene? Ja, Mikael for eksempel? Ja, vår ambisjon er å gjøre kommunen Norge sirkulær, og heldigvis var vår pilotkunde et kommune som fortalte oss om sin hverdag og sin begrensning i ressurser, og størrelsen av kommunene er også et utfordring. Og da måtte vi bygge opp de prosessene, kan man si, internt, forstå hvem er det som har ansvar, hvem som skal faktisk gjøre jobben med å kartlegge. Ja, så vi har på en måte utviklet kan man si, verktøy med tenke på de som et målgruppe, men som primær, men for kommunen sin rolle som, kan du si, den største bestillere av tjenester i Norge, det er at hvis de setter opp en plan, en strategi til å bli mer sirkulær internt, da er de nødt til å reparere. Og det at man reparerer ting, man engasjerer de nye bedrifter som kommer nye løsninger på hvordan man kan ja, redesign, reparere, det vil absolutt være et stimulerende effekt på lokale arbeidsplasser og støtte disse nasjonale ambisjoner. Og så kommunen absolutt kan ta en riktig rolle. De kan faktisk ta føresettet hvis, ja. Har du kommentarer til det her, Martin? Jobber dere nasjonalt? Ja, vi har prosjekter i Bergen, Trondheim, vi jobber i Kongsvinger,
Så vi er rundt i flere andre regioner. Jeg tror en ting jeg opplever da, at det er veldig mye mellom de ulike regionene, veldig mye silotenking og veldig mye gode ambisjoner, men dobbeltarbeid og ønske om å på en måte finne opp kruttet på nytt. Så det å på en måte samle de ulike tiltakene og den innovasjonen som allerede er gjort, og spre det på et bedre vis, tenker jeg er viktig. Vi har snakket litt om et senter for sirkulær økonomi. At det hadde vært et godt initiativ og hatt denne informasjonen samlet et sted, slik det er i Danmark. Men jeg så også her et innspill til dette med at kommunen kan være en tilbyder av arealer for fysisk forvaltning av disse materialene. Da. Og det er en utfordring i alle prosjekter og der, i alle foretak hvor man har ambisjoner om å få til ombruk, så er det veldig sjelden man treffer rett fra et driveprosjekt til et byggeprosjekt. Det er en eller annen, et gap imellom der hvor man har behov for en god sirkulær ressurssentral. Så offentlig private samarbeid om det, hvor kommuner tilrettelegger med arealer og kanskje også bidrar til å subsidiere oppstart og pilotering av det her. Det tenker jeg er viktig fremover. Takk til deg, Martin. Og så tror jeg må si takk til dere andre to også, Mikael og Sunniva, så langt. Det fortsetter å strømme inn med innspill til hvordan kommunene kan ta aktivt tak i det her. Og det tenkte vi at den skulle få lov å henge litt stund enda. For det som skjer nå at vi har lagt inn en liten pause, eller litt lengre pause, frem til 11:15.